Ja, hallo. Det Jon Larsen som står her og skal fortelle om mikrometeoritter, stjernestøv og fotografering, dokumentasjon av det. Og historien er rett og slett jakten på stjernestøvet. Og vi begynner med et spesielt øyeblikk i 2009. Da satt jeg ute på Nesodden, som er hytta mi, på å skulle spise frokost i det grønne. Det var i juli måned, og jordbærene var modne. Så jeg satt på dette bordet her, blå himmel og fuglene sang, og skulle kose meg med ferske jordbær fra nabobonden. Tørka av bordet, for det var pollensesong og så videre. Og setter meg ned, og så ser jeg at, deilig jordbær. Og så ser jeg i sidespeilet her at det er noe på bordet som ligger og glimter, en liten sort prikk som ligger og blinker på bordet, og den hadde ikke vært der for et øyeblikk siden. Jeg hadde nettopp tørket av bordet. Og så kjenner jeg på det med fingeren, og så kjenner jeg at, nei, men i alle dager, dette er en liten stein. Det er ikke et frø eller en insektsdel, det er en bitte liten stein. Jeg har vært amatørsteinsamler hele mitt liv, og det er ikke til å ta feil av. Dette er mineralrike. Og så kjente jeg på, men i all verden, hvor har det kommet fra? Det var vindstille, og jeg tenkte, er det en fugl, er det et fly? Det fra, jeg aner ikke, men en liten stein måtte ha kommet ovenifra. For den dette jo ikke opp gjennom bordet. Så jeg begynte å google etter små stein fra verdensrommet, mikrometeoritter, og så kom jeg på sporet av en oppdagelse som ble gjort for 150 år siden av noen britiske forskere, som oseanografer, var ute på en seilskuteekspedisjon, Challenger, og i havbunnssedimenter, midtfjords, holdt jeg på å si, langt ute på havet, mellom valknokler, så fant de noen små, runde partikler som var metalliske, og som de med ren, klar tanke og deduksjon skjønte at dette må ha falt ned fra verdensrommet. Vi aner ikke hva det er, men dette er noen små stein som detter ned fra verdensrommet, midt ute på havet. Så hørte man ikke noe mer om det. Mange begynte å lete etter det på land, men der finner man så mye rare støvting og sånt, i motsetning til midt ute i Stillehavet. Så det ble stille 100 år, fram til 1960-70-tallet. Da var det en fransk forsker som fikk det for seg at, ja, men disse partiklene, hvis de detter ned fra verdensrommet, midthavs, kan det være at hvis vi drar til Sydpolen, at vi greier å finne det nede i isen der? Og han greide å utruste en ekspedisjon, Michel Moret heter han, og dro til Sydpolen og smelta snø fra dypet, og der fant han noen små mineralpartikler som viste seg å være av samme slaget. Så da hadde man funnet et, hva skal man si, litt mer beleilig sted å lete etter mikrometeoritter. Og det som var interessant med det, er nemlig det at mikrometeorittene er det eldste stoffet som finnes. Det er kosmisk støv, og det er ingenting som er eldre enn mikrometeoritter. Altså kosmisk støv er det som solsystemet vårt har blitt laget av. Det er asken etter døde stjerner. Og disse små prikkene er forskerne over hele verden ekstremt interessert i å få tak i, for de har informasjonen i seg som kan si noe om hvordan solsystemet vårt har blitt til, og faktisk i beste fall litt om hvordan livet på jorda har oppstått. Vi kommer til det litt etter hvert. Men her er vårt kosmiske nabolag med sola og planeter og asteroidebeltet her mellom Mars og Jupiter. Og så er det kometer langt der ute i yttergrensen, og alt dette er sammenklumpinger av kosmiske støvpartikler. Kosmisk støv, det er det som universet hovedsakelig består av. Så overalt hvor man setter kikkerten og teleskopen ut i verdensrommet, så er det kosmisk støv man finner. Og når man begynte å finne det på Sydpolen, der var den, kraftuttrykk må til,
Da man begynte å finne det på Sydpolen, så oppdaget man at det er ikke mulig å gjenkjenne dem på overflaten, det man fant på Sydpolen. De er rett og slett erodert og forvitret på utsiden, sånn at det man gjorde, man støpte det inn i plast, og så polerte man det forsiktig sånn halvveis ned, og så gikk man i elektronmikroskopet og fikk tatt bilder. Og da oppdaget man at disse små partiklene har forskjellige teksturer, som vi sier, og så forskjellige krystallmønstre, og noen har en metallkjerne inni og litt sånt, men hvordan skal man systematisere dette og sånt? Det var det ingen som visste før for 12-13 år siden. Da var det en engelskmann som het Matthew Genge som fant ut at man kunne sortere dem etter teksturene, og det ble en publikasjon som het The Classification of Micrometeorites. Og det store spørsmålet, eller det den munner ut i, er at man har funnet mikrometeoritter, kosmisk støv, det har man funnet på Sydpolen, og da midt ute i havbunnssedimenter, men ingen andre steder. Og det er heller ikke mulig å finne det andre steder, konkluderer de med, fordi det er en, rett og slett, man kaller det en uoverstigelig mur av forurensningspartikler, som gjør det overalt. Altså hvis vi går ut på fortavet her, skraper opp en teskje med veistøv, så vil vi finne mange rare kuler, men 99,9, altså nesten alt er industrielt framstilt. Det er all menneskelig aktivitet, mekanisk slitasje, for eksempel når toget bremser, eller gnistføyka fra kraftverktøy som vinkelsliper og smergelskiver og så videre. Hver av de gnistene klumper seg sammen med ren sånn overflatspenning og detter ned på bakken som en liten rund metallklump. Og da er spørsmålet, hvordan skal vi kunne skille en utenomjordisk sånn liten rund partikkel fra de jordiske? Det var det ingen som hadde svar på for 12-13 år siden. Så 10 000 kroner spørsmålet, bokstavlig talt, var, er det mulig å finne mikrometeoritter i bebodde områder? Og det korte svaret på det er nei. For det er hundrevis av forskere som har prøvd gjennom de 100 årene siden det var oppdaget, og alle har måttet kaste inn håndkle på grunn av de har møtt denne veggen av forurensningspartikler. Dette, mine damer og herrer, det visste ikke jeg på det tidspunktet. Denne lille partikkelen datt ned på mitt frokostbord. Så jeg leste det lille som var av fagartikler om kosmisk støv, og der står det blant annet at de inneholder litt grann av mineralet magnetitt, som man kan dra opp med en magnet. Så jeg rett og slett dro på Clas Ohlson, kjøpte en magnet, og så stod det litt om størrelsen, jeg visste jo at det var små ting, så jeg kjøpte noen siler og noen plastposer, utstyr for ca. 200 kroner i investering, og mikroskopet hadde jeg fra før av. Det mener jeg at et hvert møblert hjem bør ha for øvrig. Det er mye glede i det, mye, mye gøy. Så begynte jeg å leite. Jeg tok støvprøver der jeg var, og på den tiden, altså 2009, 10 og 11 oppover, så var jeg fortsatt turnerende musiker, reiste rundt i bil, langs landeveier rundt i Europa, rundt i verden, og overalt vi stoppet, enten det var en liten tissepause eller en konsert, så tok jeg støvprøver. Jeg skrapte opp med teskje og kikket på de mikroskopene når jeg kom hjem på jakt etter stjernestøv. Og reiste mange steder, altså som med Jan, så dro vi, som dere skal få hilse på snart, så var vi blant annet gjennom Sahara et par ganger. Så etter 7 år, da hadde jeg vært i 50 forskjellige land, og hadde tatt mer enn 1000 sånne feltsøk, altså sånne prøver hvor jeg setter meg ned og tar magnetiske partikler, plukker opp med magneten, legger det i en pose, tar dem hjem, undersøker det i mikroskopet, skriver inn i journalen hva det er funnet, og prøver å se om det er noe mønster i det hele. Går det an å finne disse ettertraktede mikrometeorittene? Og nå hadde det gått, altså etter 7 år, så hadde jeg fått kontakt med det som er av faglig ekspertise på dette området. Og det er en håndfull forskere rundt i verden. Og alle sammen sa det samme, at dette er umulig. Men knock yourself out. Så det er et par i NASA, så er det en i London, og så er det to i India. Og så er det, ja, det er liksom en 5-6 stykker totalt. En til enhver tid på Sydpolen.
Så det vi ser her, så kjøpte jeg meg et lite sånn USB-mikroskop, som bare en sånn lite rør som går rett inn på harddisken, som tar lavoppløste, men dog bilder da, av disse tingene jeg fant, og sorterte det i mapper fra hvert feltsøk, og prøvde å se om det var noe system i galskapen. Er det noen forskjell på støvet i veikryss i forhold til fra bondegårder? Er det noen forskjell fra bondegårder i Norge, i Nederland? Er det noen forskjell på veikryss i Malaysia til Rio de Janeiro eller New York? Og da fikk jeg etter hvert mange datapunkter som pekte i forskjellige retninger. Og da var håpet at jeg en dag skulle greie å finne for det første de mest hyppigst forekommende typer av sånne små rundinger, smeltekuler, sferuler heter de, og kanskje til og med finne stjernestøv. Det vil si, jeg trodde egentlig ikke at jeg skulle være den heldige som klarte dette, for alle forskerne sa jo at dette er ikke mulig. Men det jeg hadde bestemt meg for å gjøre, det er å begynne et systematisk forskningsprosjekt som kunne kartlegge disse sferuletypene, og jeg kunne komme så langt i mitt eget liv, og så skulle jeg etterlate meg en journal, hadde jeg bestemt meg for, som noen kunne bygge videre på senere. Og en vakker dag, det trodde jeg, ville noen, en eller annen heldig person, være den som hadde nok datapunkter og greide å løse mysteriet og finne altså den kosmiske støvforskningens hellige gral, nemlig å finne ferske mikrometeoritter. Og det vi ser på dette bildet, er det jeg vil si er sferule, altså en sferule er en sånn smeltekule som klumper seg sammen. Det er overflatespenninger på samme måte som en regndråpe. Og det er sferuleinnholdet i en teskje fra gatestøv. Jeg vil si praktisk talt hvor som helst i verden, enten det er høyfjellet eller gatelangs. Dette er sferuler. Vindene de distribuerer dette her i store områder, forflytter fra byer ut på landet, forflytter fra et kontinent til et annet, og så videre. Så det er veldig homogeniserende, disse vindene, de fordeler støvpartikler rundt det hele. For eksempel på Bahamas er det sandstrender, der hvor det ikke er noe fast fjell, der hvor det bare er koraller, og det er sand som er blåst over hele Atlanteren fra Sahara. Men etter noen år så greide jeg å liksom gjenkjenne de som er vanligst forekommende, og greide å identifisere flere og flere av dem. Og hver av disse identifikasjonene, jeg skal ikke gå for dypt inn i det, for det var et kapittel for seg å greie å knekke, liksom, hvor kommer disse fra? Jo, det er fra kraftfartøy, det er jernoksider. Hva er det for noe da? Jo, det er fra fyrverkeri. Hver lille gnist i forskjellig farge resulterer i en sånn liten kule. Og dette er fra asfalt og asfaltproduksjon, bitumen, karbonforbindelser. Og dette er glasspartikler, alt mulig fra å bruke kraftverktøy på å skjære gjennom en frontrute eller en flaske, eller lignende. Så det er menneskeskapte ting, men det finnes også naturlig forekommende, sånn som disse. Det er litt fra lyn, og det er fra vulkaner og sånne ting. Sånn at disse småkulene, de er i store antall. Men etter 7 år så hadde jeg greid å gjenkjenne og identifisere de i hvert fall 75 vanligste typene. Og da gikk det fortere og fortere for hver gang jeg skulle kikke i mikroskopet, så når jeg hadde kommet liksom over, og gjort dette over 1000 ganger, så kunne jeg bla fort forbi de jeg kjente igjen. Dette er de liksom usual suspects, er det ikke det man sier i kriminallitteraturen? Og plutselig, en dag i 2015, så dukket denne opp. Den lignet ikke på noe jeg hadde sett før. Og på det tidspunktet, da hadde jeg holdt på i nesten 7 år, og da hadde jeg tilgang på elektronmikroskop, så jeg fikk tatt analyser og funnet ut kjemisk innhold på disse forskjellige partiklene, og den skilte seg også ut på det området den inneholder. Det er et magnesiumsilikat. Lignet ikke på noe jeg hadde sett før. Så den viste jeg til, hva skal man si, det som er autoriteten på det området. Han heter Matthew Gensch, og han sa, i all verden, dette er en fersk mikrometeoritt. Dette skulle ikke være mulig, men der er den. Og det var en merkedag for dette lille fagfeltet, 4. februar 2015. Da ble det for første gang verifisert en utenomjordisk kosmisk støvpartikkel fra det ferske slaget, altså ikke erodert og sånn gammel fra havbunnssedimenter eller fra Sydpolen.
Og nå hadde jeg holdt på da i 7 år, og omsider hadde jeg fått vite hvordan mikrometeoritter ser ut. For det er det jo ingen som hadde kunnet svare meg på. Ingen visste hvordan de så ut på overflata. Man visste hvordan de så ut inni, men jeg har ikke røntgensyn, jeg heller. Sånn at det var til stor hjelp å se den første. Den har en karakteristisk overflatetekstur, så det er noen striper her. Det er sånne plateformede olivinkrystaller som sitter som sider i en bok. Og så er det noen hvite prikker innimellom. Det er magnetittkrystaller. Det er det som gjør at jeg får tak i den med magneten. Og når jeg først hadde funnet den, så lette jeg etter lignende ting. Og da fant jeg det med en gang. For da visste jeg hva jeg skulle se etter. Så etter det, så, altså forklaringen er enkel. Ingen hadde funnet dem før, fordi dette er det man hadde sett på Sydpolen. Altså fra høyre side, dette er fotomontasjer fra elektronmikroskopet. Dette er det man har sett på Sydpolen med eroderte mikrometeoritter. Her er det innmontert hvordan de ser ut på overflaten når den er fersk. Dette er gjenkjennelig, dette er identifiserbart. Det er ikke dette. Og så oppdaget jeg jo etter hvert at oi, det er stor variasjon for hver ny jeg fant. Første året fant jeg 500 forskjellige. Da så jeg at alle er forskjellige i all verdens land og rike. Dette var ikke dokumentert eller noen ting. Så jeg tenkte at på en eller annen måte må dette dokumenteres. For dette er ikke publisert, altså i fagartiklene. På det tidspunktet hadde jeg lest meg opp på alt av fagartikler. Det sto ikke referanser til hverken variasjon i farger, eller overflate morfologi eller strukturer. Metallperler, som dere skal få se senere, kan sitte på forskjellige steder. De kan være glassaktige og så videre. Ingenting av dette var dokumentert. Så jeg tenkte, dette må jeg prøve å ta bilder av. Så jeg brukte dette usle, vil jeg si, effektive USB-mikroskopet, som tar disse lavoppløste bildene, og greide å kommunisere med forskere rundt i verden. Og da fikk jeg en dag møte vår norske meteorittekspert Morten Bilett, som sa, du burde treffe Jan Kiele. Og så ringte han til Jan Kiele, og så sa Jan Kiele, ok, kom opp og se. Nå skal du få overta, kjære Jan. Dette vil jeg høre på. Jeg er Jan Brawley Kiele, mineralog, geolog, geokjemiker, gemmolog. Litt forskjellig. Litt forskjellig hatter. Så det som faktisk skjedde da, når jeg fikk denne telefonen, så var det da fra en felles bekjent som heter Morten Billett, og han sier følgende at jo, han hadde en bekjent som trengte litt av hjelp. Han ville gjerne ta bilder av interplanetarisk støv. Og da var det veldig nærmest at jeg la det røret på, ikke sant? For liksom, det høres jo veldig tullete ut. Men Morten er en seriøs, habil fyr, så jeg måtte spørre, altså, hvilken tulling er det da? Nei, det var Jon Larsen. Jon Larsen. Jeg tenkte på tante til Beate Jon Larsen. Ja, og altså Hot Club de Nevers. Og på den tiden så hadde jeg veldig mange plater som Jon hadde produsert. Og jeg hadde også plater av Jon som artist. Jeg hadde også sett denne film som akkurat hadde gått på NRK om en som heter Jimmy Rosenberg, en fantastisk gitarist, og hans opp- og nedtører sammen med Jon, som han hadde laget en fantastisk dokumentarfilm rundt. Slik at når da Morten fortalte det at jo, det er denne Jon Larsen vi snakker om. Og da sier jeg med en gang, vet du hva? For han så gjør jeg hva som helst. Og jeg hadde enda ikke møtt Jon. Jeg hadde aldri truffet Jon. Men jeg visste såpass mye om han, hva han hadde gjort for noe, at det var en fyr som jeg gjerne ville samarbeide videre med. Sånn startet det her. Det her er slik SUS-studio ser ut i dag. Det er jo veldig, veldig kompakt. Det er ikke store fotavtrykket det her tar. Men det er mange, mange, mange års arbeide og utvikling fra vi satt der med dunputer og stabiliserte tingene, og vi satt med hver vår fjernkontroll, så vi måtte trykke på annen hver gang for å få gjort det her riktig. Og hvis vi da satt og begynte å fortelle en god historie eller en skrøne, så liksom, ja, var det du som trykte sist? Nei,
Det var ikke det var jeg tror det var deg. Så da, hvis vi da kom ut av, så mistet vi flere timers arbeid med det vi hadde gjort. Slik at vi ble jo ikke skikkelig godt kjent med hverandre før den metodikken ble skiftet ut med noe bedre. For vi kunne ikke stoppe og begynne å prate. Det var så intenst for å få det her til å fungere. Vi var jo da novise begge to innenfor denne måten å fotografere på, selv om jeg da hadde jobbet for NASA i 2004-2005 med beslektet teknologi, så var det likevel helt, eller ganske annerledes. Og det oppsettet her, det er bygget alene for å ta bilder av mikrometeoritter og ingenting annet. Nå er jo dere fotointeresserte, så jeg skal forsøke. Virker ikke på meg, Jon? Ta mellomroms spacebar. Ja. Ok da, greit. Okay. Når du skal fotografere ting som er så utrolig smått, med et kamera, og ikke bruke mikroskopet, for mikroskopet i dette tilfellet her er egentlig ikke anvendelig. Så er det to hovedretninger du kan gå. Du kan bruke enten vanlig, klassisk, ikke uendelig korrigert optikk. Det høres ganske spesielt ut da. Eller uendelig korrigert optikk. Optisk sett så er ikke det ene bedre enn det andre. Du kan ta like gode bilder med det ene som med det andre. Bare så det ligger i bakhodet deres. Den store forskjellen er at et ikke uendelig korrigert system består av et kamera, en variabel mellomring eller extension tube, eller belg, eller hva du måtte ønske. Og så har du objektivet ditt på enden der. Og her kan du reversere klassiske, helt vanlige standardobjektiver og få veldig god forstørrelse. Det er masse forskjellige muligheter. Men alle slike oppsett, de har et, la oss si, en sweet spot. Et område hvor du får minst fortegning, best definisjon. Og det er avhengig av avstanden fra filmplanet, eller detektorene, som det er et olympisk kamera, så det er så merket der oppe, men jeg regner med at det er tilsvarende for kamera fra andre leverandører også, og ned til hvor objektivet er festet. Så den avstanden her, den er veldig viktig, fordi på mange av disse objektivene så står det hva den bør være, om det er 230 mm, 300 mm, 170 mm, litt forskjellige systemer som er laget opp gjennom tidene. Og hvis du har det da som står her som mal, så kan du da kompensere slik at du får da tilsvarende. Så det er da den teoretiske sweet spoten på det objektivet du da bruker med slikt system. Men igjen, det er da laget for en spesiell forstørrelse. Nå er det slik at våre mikrometeoritter, de er alt fra knøttsmå til utrolig små. Så det er liksom ikke en løsning som passer for alle. Så når du jobber et slikt system, så sier du, nei, den her er faktisk, den er faktisk litt for stor, Jon. Vi får den ikke inn. Altså, den blir jo da klept av hjørnene. Så da må vi da dra denne teleskopiske mellomringen, rid og brann opp igjen og låse den. Men ikke sant? Da er jo plutselig avstand, arbeidsavstand fra her ned til preparatet annerledes enn det den var. Og da må vi bygge opp og mekke til og putte på, og desto mer du putter på, desto større sjanse er for at det blir ustabilt og mye vanskeligere å få bildene skarpe. Men tilbake til kvaliteten på bildene, hvis allting er gjort riktig, så er ikke det en løsning som står tilbake for den løsningen der. Men det er den løsningen der som vi kommer til å gå videre med, fordi den har veldig, veldig mange fortrinn. Skal vi se hvis vi gjør sånn en gang til. Så dere ser jo at mens jeg er, så kan jeg stå på siden her kanskje. Dette ser ut som et relativt greit objektiv. Så dere kan bruke her, det er altså en telezoom. Som da korresponderer med den brennvidden som er oppgitt, eller som dere kan regne det fram til når dere bruker den typen optikk. Ikke så helt enkelt, men allikevel fortrinnet er at det finnes slike telezoomer som har intern fokusering, og som har veldig lite breathing, pusting på norsk. Det vil si at når du forandrer brennvidden, så forandrer ikke fokusplanet seg. Ja, takk, begge deler.
Det vil da si at hvis du bruker det systemet her, så kan du da zoome deg ut og inn og kompensere for størrelsesvariasjoner i mikrometeoritene på en veldig elegant måte. Noe som ikke var mulig med den metodikken der. Så ved å bygge et slikt system, så klarte vi å spare veldig, veldig mye tid. Vi klarte da flere bilder per kveld. Så det var en stor forbedring. Vi hadde et nært samarbeid med Olympus i Tyskland for å få de til å gjøre en del forandringer på noe av sin software for å få ting til å snakke riktigere. For det var en del ting som vi måtte ha som ikke var kommersielt tilgjengelig den gangen. Det er ikke så lett å se her, men ok, vi forsøker. Vibrasjoner er ting som du må jobbe med når du jobber med slik ekstrem forstørrelse. Og da holder det ikke med at du har et veldig godt enkelt feste. Fordi lyset som når preparatene våre, det her er akkurat sånn som du ser, det er bare med en spesiell type lysboks som vi har laget spesielt for denne applikasjonen. Det er veldig lite lys som kommer inn, slik at eksponeringssiden blir ofte litt vel lang. Og da må du ha det helt hyperstabilt, og hvordan i all verden skal man klare å få det her til. Jo, du har et veldig godt feste her oppe, som er laget av amerikansk firma som heter Really Right Stuff, av alle morsomme ting. Artig selskap. Jeg ble først kjent med den da jeg jobbet på Jet Propulsion Laboratory i California, og veldig mye sativutstyr som de brukte var laget av dette selskapet. RRS stod det på det, Really Right Stuff. Og de var veldig, veldig stabile, og de lager altså en del hurtigfester til kameraer, og de lager altså plater til nesten et hvert kamerahus. Og de gjør det med en presisjon som er second to none. Så det er det ene. Så det her er et Olympus EMX1-kamera. Så de har praktisk ikke så lett å se det her, men det sitter da i systemet her. Og i tillegg så har vi dette vanlige tripod-festet til zoomen. Så de to, når de to er riktig justert, så utslukker de en del vibrasjoner og gjør at vi klarer å få gjort det her på en veldig ryddig måte. Det objektiv som sitter her, det koster 120 000 kroner. Og det lages bare på bestilling. Men det som er ganske unikt er at jeg vet ikke hva spaken dere har innenfor mikroskopi, hvis det er noe i helt tatt, men vanligvis ved ekstrem forstørrelse så er arbeidsavstand, altså avstand fra tuppen av objektivet ned til preparatet ditt, veldig, veldig grunn. Vi snakker ofte om mindre enn 1-2 millimeter. Til vårt formål så kan vi ikke bruke det. Fordi da kan vi krasje frontelementet inn i mikrometeoriten, og da blir Jon veldig, veldig sur, og det gidder vi ikke. Og så får vi jo ikke belyst. Nei, får ikke belyst, nei. Nei. Hvor skal lyset komme inn da? Mm. Det blir veldig tullete. Så dette firmaet har da konstruert denne linsen som sitter her. Nå har vi altså 13 millimeter å jobbe på. Og det går ikke an, men det vi gjør, vi pusher altså grenser på hva som er optisk mulig. Og når vi viste det her til NASA i 2017, så sa jo de at de gjerne ville ha et sånt system de også. Men de hadde ikke pengene faktisk den gangen. Så denne kappen rundt her, som gir da rundt en 8000 lumen, har da en åpning her som gjør at det dannes konveksjonsceller, som gjør at varme kommer ut. Og det er også veldig viktig å temperere systemet før man begynner å ta bilder, fordi det blir ikke nødvendigvis stress i systemet, men all optikk forandrer seg litt med temperaturvariasjoner. Vi ønsker å ha alt der så stabilt som overhovedet mulig, slik at bildene våre blir så visuelt klare og skarpe som det bare går an. Den raketten som sitter her, den tillater finjustering av tiltingen. Og det er veldig viktig, slik at når vi tar jo da bilder som er utrolig tynne. Det har en dybdeskarphet på rundt 0,7 mikron. Så det er egentlig ingenting. Så vi trenger mange av disse her for å kunne bygge opp våre bilder.
Og hvis den er skjev, så vil altså noe som er veldig godt sentrert når vi starter på toppen, komme ut av XY-planet når vi er i bunnen av denne meteoritten, mikrometeoritten. Så det er veldig viktig at den er riktig justert, for da ligger den sentralt gjennom hele gangen. Det er sånne små ting som er viktig å få med seg. Hver gang jeg før har måttet ta tingene ut for å fotografere dyreliv, og så sier Jon at nå er det snart tirsdag, nå må vi gå inn og ta mer bilder. Liksom. Ok, da må jeg sette tingene tilbake igjen. Så det må gjøres hver gang vi skifter. Men nå gjør vi det slik at nå har vi et permanent oppsett som brukes bare til det greiene her, så da, når du først har gjort det en gang, så er det såpass stabilt at det trengs ikke gjøres noe mer. Så det vi da kan få ut av systemet, det er altså slike bilder som dette her, og det som jeg synes er morsomt, som geolog og mineralog og metallurg, det er den lille tassen som sitter der. Og det er det noen som tør å gjette på hva det kan være for noe? Gull kunne det vært. Det var et godt forsøk, men ikke riktig. Det er noe som er mye finere enn gull. Ja, det er nok finere enn det også. Det er platina. Og det er bare ett sted i verdensrommet hvor platina dannes, så det er store supernova-eksplosjoner. Og de siste ukene så har det vært veldig lite med det. Den her er faktisk mer enn 4 milliarder år gammel. Og det å få verifisert at det faktisk er platina, visuelt platina, som sitter ute på disse her, når vi gjør disse mikrosondeanalysene eller EDS-SEM-analysene, det er jo helt utrolig. Det er helt uvirkelig. Så for meg så er det her kjempestort. Skal vi se. Så det førte da til at når vi først kom ut med det greiene her, så var det veldig, veldig mange som gjerne ville ha en bit av kaka. Og en av de var The New York Times. Og vanligvis er jeg veldig skeptisk til når journalister begynner å skrive om faglige ting, fordi de fokuserer galt og gjør tingene riktig, og når det først er publisert, så er det veldig vanskelig å rette på det i ettertid. Så jeg insisterte på å gjøre review på det de eventuelt ville skrive om oss. Men da sa vi det at, nei, vet du hva, at vår avis, som er så kjent og renommert, vi tillater ikke at andre gjør review på det vi skal publisere. Men bit merker jeg at han som er journalisten her, William Broad, han har fått Pulitzer-prisen 2 ganger før. Og det er altså sånn Oscar for journalister. Så vi var i gode hender. Og den artikkelen her kom på forsiden av New York Times, lørdag 11. mars 2017. Legg merke til at vi har da 9 bilder på midt på avisa. Hvor er Trump æren? Han er på siden. Der! Så rytter han om Trump. Så er det da, liksom, det er da riktig prioritering. Det var veldig, veldig morsomt. Og så kom det da en egen utgave av National Geographic. Boka til Jon ble oversatt til kinesisk. Her har vi et magasin fra Nyseland, fra Østerrike og Norske Naturen, som var faktisk første gang det ble vist et fargebilde i en publikasjon. Så klart, det her er jo moro, og det her ante meg den gangen jeg sa ja til å jobbe med gærningen der, at det kunne bli sånne morsomme ting ut av det. Og noe av det morsomste det var jo egentlig det greiene her, da. Det er en amerikansk Hollywood-regissør som heter Werner Herzog. Noen av dere har kanskje hørt om han. Han var interessert til å lage en film hvor vi måtte være med. Dette er en film om betydningen av meteoritter og meteoritters og mennesker fra dag 1 fram til nå. Store og små. Så det her er Werner, og han har altså hatt flere episoder i The Simpsons, hvor han har spillet som gæren tysk professor og det slike, vært med massevis av filmer. Senest nå i Star Wars, i Mandalorian, så spiller han en rolle der. Så jeg tror jeg stopper for min del her. Hvis det er ting som dere lurer på gjelder fotograferingsmetodikken, så kan dere spørre meg etterpå, og så fortsetter Jon. Tusen takk, Jan. Veldig bra. Jan Broli Kile. Vi tar bildet stort sett på tirsdager, som du sa.
Dette er altså måten mikrometeoritter har blitt avbildet i faglitteraturen fram til nå nylig, fram til vi begynte å samarbeide. Og bare for å vise overgangen, så er det altså, vi gikk fra sånn det så ut før, til sånn ser det ut nå. Og den synes jeg så morsomt, den vil jeg gjerne ta en gang til. Bare gjør det. Og da, sånn. Her ser vi da tradisjonell avbildning av stjernestøv. Ikke godt å si hva det er vi ser her. Er det gjennomskårende poteter, kanskje? Ikke godt å si. Men dette er jo da de nye fantastiske bildene fra reaktoren, som vi kaller den, termosen til Jan Kiele, som står i verkstedet. Så nå har jeg tenkt at vi skulle se litt på de forskjellige typene og bildene vi har tatt, vise fram portretter av stjernestøv. Som dere ser, så er det litt sånn... Dette var en sånn collage jeg lagde ganske tidlig. Sånn, gud, det er så stor forskjell det er på de, og hva kommer det av? Og når tar det slutt, denne variasjonen? Og nå har det gått 6 år siden dette første gjennombruddet med den finten første, og jeg har funnet 3163 mikrometeoritter, og alle er forskjellige. Så vi er fortsatt ikke i nærheten av gjentagelser, de er forskjellige alle sammen. Det var vel en som ikke var forskjellig, var det ikke? Jo, det var to som ligner hverandre, litt, grann, men ja. De er forskjellige størrelse. Og da er systematiseringen, det vi skal se nå, det er, går jeg tilbake igjen, på samme måte som den boka der, som er disse bildene samlet i bokform, 550 portretter i den boka, så er klassifikasjonen av mikrometeoritter går fra partikler som har bare oversikten, altså fra partikler som har vært helt smelta, til mindre og mindre smelta, til helt usmelta. Når de kommer i høy hastighet fra det tomme verdensrom, møter jordas atmosfære, så er det friksjonsvarmen mot luftmolekylene som er nok til at de får en sånn, ja, dårlig norsk, vi har ikke noe norsk ord for det, flash heating på engelsk, bare et øyeblikks friksjonsvarme, men med en topptemperatur opp til et par tusen grader, det er liksom, hvis det er mer enn det, da fordamper de, sånn at da blir det ikke noe resultat til slutt. Men av de som kan overleve helt ned til bakken, så er det et par tusen grader. Og da smelter de til glass, og så blir det mindre og mindre glassaktig, som vi skal se. Sånn at det dere ser nå, vi starter med topptemperatur, og så går det nedover og nedover til slutt til usmelta ting. Så det vi ser her, dette er en glasskule, en klinkekule, men altså en mikrometeoritt, 0,3 millimeter i diameter. Og den klumpen dere ser der, det er et rest metallkjerne av nikkeljern. Så hvis dere ser ekstra godt etter, kan man se en liten sånn krans rundt det nikkeljernet, da begynner den å krystallisere i glasset, men den har blitt oppbremsa og størkna litt for fort, sånn at det har ikke blitt noe særlig krystallisering. Så her er tre forskjellige sånne glassmikrometeoritter, eller stjernestøv, bare for å vise litt på det lille som er av fargeforskjell. Det er ikke så stor fargespredning på dette, og det skyldes hovedsakelig mer eller mindre restspor av jern. Så en del av de har sånne runde gassbobler, og det er litt sånn interessant, fordi det kan være av de flyktige stoffene som ellers har fordampet. Og de flyktige stoffene som antagelig, den sorte lille randen inni denne gassblæra, det er sånne karbonholdige forbindelser som vi kommer tilbake til litt senere når vi kommer til de usmeltede mikrometeorittene. Men her er tre, hva skal jeg si, nok så typiske mikrometeoritter, tatt med Jan Kieles fantastiske fotoutstyr. Og de originalbildene er fra 8 til 12 000 piksler i original. Så vi kan fint lage en meters forstørrelser i fotokvalitet da, når vi tar dem. Så vi går videre. Her er det jo da metallperler som etter hvert vil trigge krystallisasjon i det glasset. Og hvis de krystalliserer litt, så her er det begynt å vokse krystaller i den glasssmelta. Så her er det metallet gått nedover, og her er det også en gassblære inni. Og dette er altså glassmikrometeoritter. Og verden var helt uvitende om at det fantes noe som så sånn ut for 6 år siden.
altså man hadde jo disse elektronmikroskop avbildningene av eroderte eller forvitret mikrometeoritter, men fargespillet, disse refleksene i gassblærene inni, de utvendige teksturene og så videre, det var helt nytt. Dette er noe helt, dere er blant de første i verden som får se dem. Så hvis temperaturen går enda litt grann ned, topptemperaturen, så vil de krystallisere enda litt mer, og da, sånn som på disse steinene her, her har de krystallisert helt. Her er det lite glass igjen til slutt. Vi ser disse metallperlene, de er der fortsatt, men de har trigget krystallisasjon som dekker hele mikrometeoritten. Og hvorfor er disse metallperlene sånn som den? Det vi ser her, vi ser rett inn i fronten på en sånn mikrometeoritt. Så hvis den hadde tiltatt på huet, så hadde den sett kanskje sånn ut. Men hvorfor sitter da disse metallperlene i fronten? Altså, de beveger seg med ekstremt høy hastighet, altså 50 ganger hastigheten til en geværkule, i det de kommer inn i atmosfæren. Man snakker om fra 11 km per sekund og oppover. Og da er friksjonsvarme nok til at disse små mineralpartiklene smelter, men de er også så små at de blir jo bremsa opp av den videre friksjonen mot luftmolekylene, sånn at det blir en hurtig, hurtig oppbremsing og nedkjøling. Og da er tregheten av det som har vært smeltet metall, altså det er metall og stein, dere ser her, metall og stein, og metallet er tyngre og tettere, så tregheten i det presser det forbi steinen og er på vei å slippe ut under oppbremsingen, men blir holdt tilbake av overflatespenningen akkurat i siste sekund før metallet blir borte. Det hender det også, men dette er på en måte ganske vanlige mikrometeoritter i den typen. Så det dere kunne se av det fotooppsettet til Jan er jo også at vi bruker sånn lyssetting som er akkurat som den har, vi kaller det kronbladene. Man kan skru av og på og justere belysningen litt grann. Selv om det er jo et problem med belysning på så små objekter, de må være veldig kraftige fordi de er så små, og arbeidsavstanden er lav. Sånn at, men ved å skru av litt lys, så prøver vi å få fram litt skyggeeffekter, sånn at den skal på en måte kunne være mer beskrivende da, på hvordan tredimensionaliteten i disse steinene er. Så vi prøver å gjøre det forståelig og gjøre det tydelig, Ved bruk blant annet også av lys- og skyggeeffekter. Ja, Jan viste den platinaperlen på det siste bildet du viste fram. Her er et annet eksempel. Her er det en stor relativt stor platinaperle, og ca. 20 mindre i en sånn kløster. Og sånn går vi og tråkker i på gata, altså. Og sånn ligger og slenger i takrenna hjemme. Så nå er jo tiden på året når man bør tømme takrenna si. Så tømme takrenna, og så rett opp til gullsmeden. Ja. Ja, det er akkurat det. Så hvis ja, her er temperaturen enda litt lavere, og dette er som vi kaller turtleback. Det er på en måte små krystaller som ligger og flyter i et sånt hav med litt restglass innimellom. Veldig pussig stein. Og det må også sies at disse steinene de ligner ikke på egentlig noe annet på jorda. De er aerodynamiske. Det er steiner som har vært utsatt for en kjempehøy hastighet og blitt bremset opp og blitt dannet i høy hastighet. Det er det ikke så mange andre stein som er. Så de er aerodynamiske og har, ja, de er i grunn ulikt alt annet. Ja, men den er også, ja, furugang, den er altså helt rund og vil se lik ut uansett hvilken side du ser den fra. Så den er ikke noe at den er flat på baksiden eller noe sånt. Men, så det er vårt neste mål, det er å prøve å lage 3D-framvisninger av disse her, da, for å kunne, åja, du lurer på hvordan det ser på siden? Ja. Ja. Det skal kunne la seg gjøre. Neste foredrag, så har vi det klart. Ja, vi håper på det. Så lenge dere møter opp. Ja, det er jo forutsetninga.
Ja, altså vi, har, ja, vi kan ta det. Det blir litt spørsmål etterpå. Hvis temperaturen er enda litt lavere, så blir ikke disse krystalllegemene på mikrometeoritene lenger helt sånn skinnende på overflata. Det blir mer matte, og så begynner de å få litt sånn stripetekstur, sånn som den aller første, som hvis dere husker den, var helt sånn stripete. Så dette er to varianter. En grønn, den sjeldne. Den grønne har de forresten nå åpner Naturhistorisk museum på Tøyen om 5. mai. Og der har de lagd en sånn meterhøy modell av den til høyre der, som henger i taket på det nye museet. Da. Til evig tid. Det er permanent utstilling. Ingenting er evig, vet du. Dette er 4,5 milliarder år gamle ting vi snakker om. Så blir det noen uker. De overlever oss alle. Så hvis temperaturen, altså hvis den, og hvorfor kan temperaturen forandre seg? Jo, det er to muligheter i hvert fall, sånn som jeg ser det. Det ene er vinkelen inn i atmosfæren. Hvis den får en lav vinkel, så vil den få en veldig gradvis oppvarming og nedbremsning, og da vil topptemperaturen være veldig lav. Men hvis den får en veldig bratt vinkel, så blir det en sånn, hva skal man si, en eksplosiv varmeutvikling, og da vil topptemperaturen komme mye høyere opp. Og likeledes, hvis jordas rotasjon er sånn, så kommer en mikrometeoritt og frontkolliderer, så vil du få et lite moment fra jordrotasjonen i tillegg. Og tilsvarende, hvis den kommer med rotasjonen, vil den kunne få myk landing. Så det er antagelig forklaringen på de vi kommer til helt til slutt, de som er usmelta. Men her er vi midt på treet, og dette er mannen i gata, som jeg pleier å si, ikke for å fornærme noen kvinner, men altså, dette er den vanligste typen mikrometeoritter. Statistisk, den du først vil møte på, hvis du begynner å skrape opp teskjer med gatestøv, og finner mikrometeoritter, så er dette den første typen. Den til venstre er en gigant. Den er en halv millimeter. Og den til høyre er vel faktisk også samme størrelse, når jeg tenker meg om. De har nummer. Jeg har funnet altså 3163 stykker, og jeg husker alle sammen. Altså det er... Men alt annet, det glemmer jeg. Ja. Hvor er telefonen min? Hvis temperaturen blir enda litt lavere, altså hvis den får en litt lavere innfallsvinkel eller lignende, så blir disse stripete parallellplatene med olivin, det er mineralolivin, disse blir grovere. De rekker ikke å bli så finkornet som det der, så det blir grovere, og grovere for hvert bilde vi skal se på her. Og da begynner de til slutt også å legge seg litt på kryss og tvers, og da blir det en litt annen type stein. Dette er ikke fullt så vanlig som den foregående, men de er veldig gjenkjennelige fortsatt. Og legg merke til, her er det også noen små metallkuler som sitter litt hulter til bulter, ikke lenger samlet helt i fronten. For disse steinene her har ikke greid å smelte helt, sånn at de har ikke blitt differensiert med metall og stein. Så de er litt om hverandre i teksturen. Her er det enda grovere olivinkrystaller. En som sitter der, en stor enn her, og med en svær gassblære som er unnsluppet, og med to metallperler her. Så de kaller vi porfyrittiske. Hvis noen husker fra naturfaget om kolsåstoppen, porfyr, rombeporfyr, så er det også porfyrittisk, betyr store enkeltkrystaller som hva skal man si, flyter inne i en annen smelte, la oss si, det kan være i glass som her, eller i en mer finkornet bergartmatrix. Og hvis temperaturen er enda lavere, da blir disse store enkeltkrystallene, de rekker ikke å krystallisere så stort. Da blir det hult etter bulte mange småkrystaller og gassblærer som tyter ut. Disse er porfyritiske, men også er veldig fulle av gassblærer. Muligens de til og med flyter på vann. Det har jeg ikke helt sjekket ut. Og hvis de da går enda mer ned i temperatur, og da er vi nede på 1400 grader, cirka 1400 Celsius, så er
dette begynner å nærme seg sånn som disse kosmiske støvpartiklene ser ut ute i verdensrommet. Det begynner å nærme seg. Disse er litt varmebehandlet i den atmosfæriske opphetinga. Så det vi ser her er små prikker av olivinkrystaller, og så er det metallklumper som sitter over det hele, og så er det sulfider, og så er det noen sånne hull hvor det har vært avgassing. Og det er, hvis det, man husker fra kjemien, også flyktige stoffer, disse som kan fordampe, de vil, sånn som vanndamp for eksempel, eller svovel, de vil fordampe ut av disse hullene, avgassing, så er det til slutt bare steinen igjen. Så de er nok så sånn karakteristisk innhold. De nærmer seg hvordan disse partiklene ser ut i verdensrommet. Og på noen av de, jeg vet ikke om det framgår så tydelig, her, dette er en som har naturlig delt, splittet seg på midten. Vi ser en halv mikrometeorit. Det er noen lyse klumper innimellom her, og det er sånn materiale fra den opprinnelige støvpartiklen ute i verdensrommet som ikke har vært smeltet i det hele tatt. Og relict grains heter det på engelsk. Hva skal man si? Opprinnelige uderva småkorn. Nei, det må finne en bedre oversettelse på det. Men, og nå blir de, altså dette er en skjønnhet som en kun en mor kan, eller en jon kan elske. For her er det, hva skal man si om denne her? Annet enn, dette er en usmelta mikrometeorit. Dette er sånn de ser ut ute i verdensrommet. Dette er byggesteinene i universet. Sånn ser det ut. Som en liten koksbit, en liten fillete klump. Det er mineraler. Og den inneholder også karbonforbindelser. Og jeg har ikke funnet mange av disse, fordi de er litt vanskelig å identifisere. Jeg vet ikke engang hvor mange prosentvis de er av den totale mengden med mikrometeoriter. Men disse er interessante, og vi kommer til hvorfor om et øyeblikk. Jeg skal bare vise noen eksempler på usmelta mikrometeoriter. Ja, det er som sagt kun en... Det er ikke alle som ser skjønnheten i dette, men dette er altså rent fotografisk heller ikke så lett å ta bilde av. Det er noen områder med litt blanke strukturer som får reflekser, og så er det litt matte karbonfelter og så videre. Ja, det ble litt mye usmeltet mikrometeoriter her, ser jeg nå. Men det som er interessant med det er at de usmeltet mikrometeoritene, de inneholder en hel rekke organiske molekyler, altså karbonforbindelser, aminosyrer, fettstoffer, alkohol, sukker, altså et hjemmebrenneri på Løten verdig. Og alt dette, sammen med 12-15% vann som usmeltet mikrometeoriter har, altså vann pluss aminosyrer, det er byggesteiner for liv. Jeg har nettopp blitt med i et sånt forskningsteam, ledet av en tyrkisk forsker som heter Irep Gösen, som går og meningen er å forsøke å finne ut, har disse stoffene vært med på at det har oppstått liv på jorda i det hele tatt? Og hvordan kan det ha foregått? Altså hvordan protoceller kan konstrueres med disse byggesteinene som vi vet nå finnes i det kosmiske støvet, og som vi da tar bilder av og dokumenterer. Så det er veldig mye rare, uoppdagete ting i dette, altså rent sånn forskningsmessig, kanskje ikke er så spennende fotografisk, men som kan være veldig forskningsmessig interessant å forske videre på. Hvis vi finner ut hvor vannet på jorda har kommet fra, hvis vi finner ut hvordan livet har oppstått, da får Irep Gösen Nobelpris. Dette er bare for å vise en veldig, veldig sjelden mikrometeoritt som består av rent jernoksid. Jeg elsker det bildet. Dette er den eneste som er funnet av den typen. Den ble funnet på taket av Biltema i Drøbak. Så jeg pleier å si, se hva de hadde på Biltema. Nei, hvordan vet vi det? Jo, fordi rust fra bil er også jernoksider. Og vil kunne se sånn ut. Men den har vært analysert på blinderen, da vi har holdt på elektronmikroskopet. Og her sitter det en
10 mikron svær kule med platina. Og det har du ikke på bilrusten. Så det en utenomjordisk jernoksidmikrometeoritt. Men Jan viste jo de bildene fra aviser og så videre. Vi må ta et skritt tilbake fra året før, da vi begynte å publisere disse bildene våre for første gang på Facebook. Vi har en sånn Facebook-gruppe som heter Project Stardust. Da vi begynte å legge ut de bildene, så ble det interesserte og amatører og litt proffer fra hele verden som hekta seg på, og ville også gjerne være med å finne, for dette var noe helt nytt. Altså, det mulig å finne utenomjordisk materiale liksom på taket? Så da vil vi være med på det. Så vi begynte å legge ut bilder, og hadde jo da fått beskrivelser av dem, og analyser og så videre. Men så ble jeg kontaktet av en gjeng med forskere fra USA, som spurte meg, kremt, hvor din fagfellevurderte publikasjon av dette? Så sa jeg, det har jeg ikke. Men sånn og sånn. Men sa de, nei, men det holder ikke. Hvis ikke du har en fagfellevurdert publikasjon av dette, så må du trekke tilbake de påstandene dine, sa de til meg, på at dette var utenomjordisk materiale. For, som de sa, vi har kikket gjennom det som publisert, og det ikke sånn mikrometeoritter ser ut. Og de hadde helt rett. Og da visste jeg ikke helt hva jeg skulle gjøre, men jeg tok kontakt blant annet med min mentor da, i London, Matthew Genge. Og han sa, her det bare en ting å gjøre. Preparer 50 utvalget, altså 10% av samlingen din, på en sånn kloss som det der, og så analyserer vi det på Naturhistorisk museum i London. Vi gjennomgår den samme analyseprotokollen som de hadde brukt 25 år tidligere, da de verifiserte mikrometeorittene fra Sydpolen. Så han sa, nå ser vi, og så ser vi om det ligner, om det samsvar i analyseresultatene. Og den klossen ble lagt inn i en sånn mikroprobedetektor, og det tar lang tid. Den står og belyser, eller altså, den sender jo elektronstråler med veldig, veldig høy presisjon i dag og natt i en hel uke, men fredag ettermiddag så var hele prosessen klar, og da var resultatet helt utvetydig. Ikke bare var det utenomjordisk materiale og helt sammenfallende med analysen fra Sydpolen 25 år tidligere, men det var også blant de 50 så var det alle de vanligst forekommende typene da, av mikrometeoritter. Så det var i januar 2016, 5 år siden, og da forandret mitt liv seg fullstendig. Mikrometeoritter på heltid, mer enn heltid, 12 timers dag. Jeg klager ikke, det ikke det. Og fikk mange morsomme invitasjoner fra forskningsinstitusjoner og annet rundt i verden, blant annet NASAs stjernestøvlaboratorium. Dette bildet Jan har tatt, og der står jeg og ser ned på noe fantastisk. Dette jo en svær laboratorium, en hel hangar ute i Johnson Space Center i Texas, i Houston, og en sånn ren lab, clean lab, og der omtrent romdrakt for å komme inn, forskerburka, som noen kaller det også. Og så NASA, under ledelse av direktør Mike Solensky, har brukt 25 år på å planlegge og iverksette en romsonde som går ut i verdensrommet mot en komet. Så går den inn, åpner en detektor i halen av kometen, og prøver å fange opp litt av det støvet som blåser ned, lukker den igjen og returnerer til jorda. Dette klarte de. Det kostet jo milliarder av dollar. Og her står jeg og ser på, de fikk to fra den romsonden, så fikk de to store stjernestøvpartikler, og mange, mange sånne under nanosize. Der får jeg lov å se på de to store de fant. Men på det tidspunktet, dette jo da 2017, har jeg da allerede holdt på i 8 år med å gå på tak og sånt nå. Og denne svære hangaren hadde flatt tak, så jeg spurte om å få lov å gå på taket. Og det gjorde vi neste dag. Og det bildet nok en gang som tatt med Jans kamera. Dette NASA-direktør Solensky. Legg merke til smilet hans. Dette et sikksakksmil. Som det ikke helt overbevisende.
Han var jo, han fortalte meg, vi møttes igjen et halvt år senere, han sa, jeg var jo helt sikker på, vi ville jo ikke finne noe oppe på taket der. But I didn't want to rain on your parade. Så han lot oss holde på da. Her står han med feiekost, trodde dere ei. Og her står vi med gummihansker. Vi hadde sett på Breaking Bad, så det var liksom blå gummihansker og sånn. Og den lille posen der er skrapt opp rundt sluket her. med den magneten. og så gikk jeg hjem og undersøkte det, og fant 5 mikrometeoritter. Så NASA hadde 2 inne i labben, men de hadde 5 liggende på taket. Og det... NASA-direktør Solensky har skrevet forord til den boka vår. Og han skriver, ironien i dette vil jeg ikke kommentere. Men dette er to av de steinene som ble funnet på taket av NASAs stjernestøv-laboratorium. Betydelig ferskere. Du må få ta en slogan da. Ja. Det er med 2 meteoritter i labben enn 5 på taket. Ja, hva med begge deler? Men det er noe der altså. Og da fikk jeg en hyggelig attest fra NASA-direktøren om at vi hadde åpnet en ny dør tilbake til solsystemets begynnelse. Jeg liker den metaforen godt, fordi en dør er jo, det er jo ikke selve døra som er interessant, men det er hva er på utsiden i det andre, på den andre siden. Det vet vi ikke ennå. Så dette er et nytt fagfelt, en nytt forskningsområde, en ny forskningsgren. Og tiden vil vise om det er noe å hente ut av det. Så da har vi kommet gjennom de faste påstandene. Så nå er spørsmålet, er det noen spørsmål? Og da enten det gjelder steinene, metodikken, fotograferingen eller annet. Hva slags objektiv har dere brukt til denne? De fleste av bildene som ble vist her nå, de har brukt enten et 100 gangers objektiv eller et 50 gangers objektiv. Sammen med alt annet dikedari som jeg viste på høyre side på den uendelig korrigerte versjonen. Ja. Nå sa dette objektivet var veldig dyrt. Det var svindyrt. Ja. Ja. Jeg så ikke på Olympus sin hjemmeside. Nei, det er ikke Olympus. Olympus er laget, de har designet selve den apotelesomen. Men de andre tingene har jeg måttet få andre selskap til å gjøre for oss. Så det er ting som ikke er sånn... Du får ikke kjøpt på Nille eller Rema 1000, nei. Nei. Ja, så zoomen den bruker vi alene til å finjustere slik at preparatet dekker synsfeltet optimalt. Hvert av bildene blir tatt ved 80 megabyte. Og hvis dere sier at nei, det, du kan ikke ta så store bilder med det bittelille drittkamera, vel, det kan du. Olympus har laget algoritmer som gjør at du skifter sensoren 8 ganger gjennom et opptak og syr sammen et bilde som i utgangspunktet er en sensor på drøye 20 megabyte til bilder som hver for seg er 8 megabyte. Per bild... Så er det 80? 80. Ja. Og hver av bildene som Jonas viser nå er i størrelsesorden alt fra ca. 200 til 800 bilder per bilde. Stacking også. Så det her tar fryktelig lang tid. Men husk hvis jeg fortalte dere i begynnelsen at i de første årene så kjente jeg Jon bare utseende. Altså, vi kunne jo ikke prate sammen. Så det gikk jo alltid fisk. Men nå så har vi... Jeg har vært veldig heldig å skaffe meg en fantastisk svigersønn som jobber på Google, som er veldig habil i å programmere. Så nå har han gjort det slik at vi, i stedet for å sitte der og trykke og herje og slite, nå setter vi alt inn til å gjøre det den skal gjøre, og så går vi og ser på Monty Python-film i rommet ved siden av, og tar han en god kopp te, eller hva det måtte være for noe, og så sier han da på mobiltelefonen når alle bildene er ferdig tatt. Så da går vi inn, og så legger vi neste, og så fortsetter vi. Så vi er mye mer kreative og sosiale nå enn det vi noen gang har vært før. Men ja, det er veldig gøy. Jeg gleder meg alltid til vi tar bilder. Ukas høydepunkt, men det er også et sånt stabiliserende element som Jan nevnte. Vibrasjoner er jo helt ødeleggende for skarpheten.
i de så store forstørrelser, sånn at 3000 gangers forstørrelse, kan man si, fra 0,3 millimeter i originalsteinene, som vi har den boksen med der, til liksom en meter. Men til å begynne med så var det jo så vaklevornt at våre begeistrede hjerteslag forplanta seg ned, dette er ikke tull, ja, nei, vi så ned det. I gulvet, opp ja, gjennom bordbeinet, og lagde nok vibrasjon til at det ble uskarpt. Ja. Så liksom trinn for trinn så har, særlig med hjelp av Jans fantastiske tekniske ekspertise på fotoområdet, blitt eliminert feilkilder, støykilder, og optimalisert hele veien. Bare for å ta det her i sammenligning med NASA sitt oppsett. Så man tror liksom at det som NASA har, det er liksom state of the art, liksom bedre finnes jo ikke. Men det gjør det. Ja da. Og når de så hva vi hadde gjort for noe, så ville de, som jeg fortalte seg, også gjerne ha tilsvarende utstyr. Og jeg så på hvordan deres oppsett var bygd opp. Og på mange måter var det overkill, og de hadde ikke satset på de riktige tingene. Og jeg sa ingenting fordi vi var invitert her som venner. Jeg var litt forsiktig med også de som mater hånden din, holdt jeg på å si. Men i hvert fall, det er forskjellige måter å komme rundt problemet på. Og det beste man kan gjøre, det er å samarbeide rundt det her for å komme raskere frem til en løsning enn det man da ville ha klart hvis man jobbet helt for seg selv. Så Jon og jeg, vi har vært utrolig heldige med våre samarbeidspartnere. Så vi jobber nå både med, vi lager plakater, fotobøker. De er jo ikke i vanlig bokhandel, men vi har tatt med der 5 bøker igjen, hvis noen vil kikke på det. Prøver å lage t-skjorter etter hvert. En nettgalleri hvor man kan kjøpe eller printe ut sin egen, altså vi setter at vi legger ut et par hundre forskjellige, og sånn, jeg skulle gjerne hatt noe med litt platina på. Ja vel, da skal vi finne det. Eller annet. Sånn at man kan finne sin favoritt på det da. Og det skjer faktisk akkurat det skjer, nå. Det skjer nå. Ja. Så den 15. april så åpner vi et nettsted med data, eller med base i San Francisco. Som samfunnet ser nå ser veldig, veldig elegant ut. Jeg håper dere vil ha en se på den når den kommer opp. Project Stardust XYZ. Project Stardust var det navnet jeg rappet fra NASA i 2009 da jeg begynte med dette. Da hadde de hatt sitt stjernestøvprosjekt gående i Houston i over 20 år. Det er derfor jeg la opp til navnet mitt etter, så det er Project Stardust Jon Larsen, sånn at man ikke skulle tro at jeg prøvde å på en måte gi meg ut for å være noe jeg ikke var. Og det navnet kommer til å bruke fortsatt på både nettbutikk og annet. Så det som har skjedd er jo at i dag er det tusenvis av amatører rundt i verden som har brutt koden, eller hva heter det? Broken the code. Knekket koden og greid å finne mikrometeoritter. Det er jo veldig, veldig gøy for en som var helt, jeg var helt alene i verden om dette her for inntil 6-7 år siden. De yngste, det er faktisk en 8-åring i Berlin og en i Trøndelag og en i Houston. 8-åringer altså, det er de foreløpig yngste som har greid å komme gjennom den labyrinten der, både å identifisere og være støp på hånda nok til å håndtere disse småpartiklene da. Så det er fra Newton-alderen og oppover. Men det er på en måte den steinsamlerinteressedelen av det. Den forskningsmessige, den går i margen. Det blir jo aldri noe stort antall, men altså vi er et dusin forskere rundt i verden som jobber med de mer sånn forskningsmessige analysene av det, med tanke på hva kan vi lære av dette? Hva betyr det? Kan vi finne ut hvordan solsystemet vårt har oppstått? Kanskje hvordan vannet har kommet på jorda? Ja, foruten den ene plakaten som henger der, som er laget i noe som heter Shark Paper. Det heter Shark Paper, for det er så sterkt at du kan bruke som akebrett. Fortensvis om vinteren.
Vi har den med, den er 12 mikrometer ytterpå, så har vi en plakat til som er tilsvarende layout som har 35. Så de har vi sonderangebåt på nå i dag. Vi har med 5 stykker av hver av de. Og her er det en liten boks med stjernestøvpartikler, hvis noen vil se hvordan de ser ut in natura. Og her er altså boka, som jeg anbefaler på det varmeste. Den er dyr, men den er også den er unik. Tung. Den er unik. Det finnes, det finnes ikke andre bøker med bilder av mikrometeoritter i verden. Så der er den. Alle 500 bildene, mener jeg. Ja? Du sier at du går rundt og skraper med en tesje og en magnet. Hvordan er gangen videre? Hva, må du sitte med en mikroskop og se alle partiklene du får opp? Eller hva? Ja, du sier må. Jeg får lov til, sånn som jeg har. Jeg synes jo dette fortsatt er veldig gøy. Metodikken er ikke utviklet altså veldig mye siden jeg begynte med dette her. Jeg har gått i anskaffelse av sånne laboratoriesikter for å sikte meg inn på størrelsen, for det viser seg at størrelsesmessig er disse partiklene veldig homogene. De er et sted mellom 0,2 millimeter, altså tykkelsen på et hår, og så opp til 0,4, til det dobbelte. Og så er det noen eksepsjonelle, veldig, veldig sjeldne, som er større, men 99% er i den størrelseshorden. Sånn at ved å bruke laboratoriesikter for å sikte meg inn på det, og så trekke ut det som er magnetisk i den fraksjonen, så har vi allerede, hva skal man si, zoomet oss inn på, i stedet for at det er 100 milliarder partikler, så er det kanskje bare 10.000. Og det legger jeg da flatt under mikroskopet, og har jo noe rutinemessig måte å gjøre det på. Så et sånt feltsøk som er en dagsjobb på en måte, da går jeg da, ja, forrige fredag, 6 dager siden, var jeg på taket av Tine ved Østre Aker vei. Jeg vet ikke, 30.000 kvadratmeter, feiekost, feier sammen, trekker ut med magnet og legger det i en liten pose, så tar jeg meg hjem, vasker det, fordi jeg må få bort forurensingspartikler og bakterier og sånt. Og så sikter jeg det inn, og så trekker jeg ut med magnet, og så setter jeg meg med mikroskopet noen timer. Alt dette kan gjøres i løpet av en dag, så det er ett feltsøk. Nå har jeg 1100 omtrent av dem. Da fant jeg 35 nye mikrometeoritter forrige fredag. Og jeg kan ikke få frigjort nok tid. Jeg synes fortsatt dette er så gøy, at jeg bare... Er vi ikke snart ferdig? Kan ikke jeg gå på taket snart? Det er en lykke. Jeg var 50 år da denne lille prikken datt ned på bordet for 13 år siden. Og det er en lykke i livet å liksom bli tent i den alderen, når mange setter seg ned og kanskje var det alt. Det får jeg aldri vite, fordi på den tiden visste jeg ikke hvordan er det man oppvarer et støvkorn. Så jeg hadde på fingeren, hvor skal jeg legge det? Skal jeg legge det i skjorte? Nei, da får jeg ikke opp igjen. Så jeg la det i en fyrstikkeske. Og dette var jo på hytta, og det flyter av fyrstikkeske, så liksom en dag senere så var det borte vekk. Så det får jeg aldri vite. Hvis du skulle lage et prosjekt med barnebarna, ja? Finnes det noen... Hvor skal man gå for å få en liten sånn bruksanvisning? Jo, det er en bok som heter, men den er på engelsk, du må hjelpe dem. Ja. Boka heter How to Find Stardust. Aha, ja. Så jeg har gitt ut 4 bøker om dette emnet. Det er de 4 bøkene som finnes i verden. Det er den som står der, som er fotoboka vår. Og så er det en bok som heter How to Find Stardust, som er en liten bruksanvisning, koster 199 kroner på nettet. Og så er det en bok som heter Jakten på stjernestøvet, som viser, den har mer av disse forurensningspartiklene, går mer i dybden på det, sånn at det liksom dokumenterer mange flere av disse fra glassvatt og fra skjærebrennere, alle disse forurensningstingene, sånn at man skal lære seg å gjenkjenne mikrometeoritter når man kommer gjennom labyrinten. Det er den tredje, og så den fjerde heter Stjernejeger, Star Hunter på engelsk. Det er bare historien, det er i bunn og grunn det jeg har fortalt dere nå, som jeg bare skrevet som en, hva heter det, sakprosa-bok. En fortelling.
Den ikke en billedbok. Men hvis du skal ha med barnebarn, så hvis de i Newton-alder eller oppover, så det den boka How to Find Stardust. Anbefales. Ja, det ligner litt på det, men hvor du sa hvordan jeg vasker dem. Ja, altså det kommer an på mengden. Sånn på vanligvis så går jeg på taket, feier sammen, trekker ut med magneten, sånn at en dags fangst en sånn liten pose. Skal man si en bitteliten pose, 20 gram, 40 gram. Da legger jeg det opp i en, tenk deg en liten bøtte, en halv bøtte. Så tar jeg opp i vaskemaskinen, oppvaskmiddelen, bare for å løsne opp litt av de... Det som måtte være av ikke bra organiske ting. Og så er det flotasjon, tror jeg det heter. Når da rører jeg litt rundt, så lar det stå og trekke litt, holdt jeg på å si. Da vil mineralpartiklene synke til bunns, mens det møkkete vannet, altså disse møkka, da, vil jo feste seg med i vannet med oppvaskmiddelet. Og så heller jeg forsiktig av det, ikke heller ut bunnfallet. Nytt vann. Rører, la det stå, så til slutt så blir vannet rent. Da de rene på overflata. Det selvfølgelig svakheter. Denne metodikken umoden. Dette kan forbedres betraktelig. Jeg fabler om å lage en, alliere meg med sånne profesjonelle takrennetømmere og så videre, og få lastebilass med sånn guffe, og lage en sånn industriell linje hvor man liksom heller opp i en i et rom her da, og så går det gjennom og vibreres, og så blir de vaska, og så kommer det ut sånn at bare drypper ned i en kaffekopp med mikrometer litt i den andre enden. Det burde kunne la seg gjøre. Altså, et av de første jeg tok kontakt med, da, Oslo kommune, så, hvor gjør dere av gateoppsopet? Og da fikk jeg vite at det blir deponert på Berger, og jeg kunne fått tillatelse til å gå der, men de lurte veldig på hva jeg skulle. Men det mye som blir feidet opp. Altså, Ullevål stadion, hva de sa, 20 meter høyt lag per år. Så mye løsmasse det i Oslo kommune feirer opp hvert år. Jeg har en del av det større i leiligheten. Du kan spøke med det, men det en amerikansk forsker som heter Donald Brownlee. Og han sier kjekt at du er sjelden mer enn en meter fra et kosmisk støvkorn. Og noe av det husstøvet, det som hybelkaniner og så videre, vil være mikrometeoritter, altså kosmisk støv, men ikke av disse store typene, men altså en tusendel størrelse, men allikevel. Han har klart å ekstrahere det. Han mener at i løpet av livet, du har inhalert en del av dem, du har de håret antagelig når du har gått utendørs en stund, på salaten, hvis du ikke vasker den, får du litt kosmisk støv i deg. Så det er fornuftig i det du sier, ja. Inviter meg når som helst. Og jeg har vært på høye tak. Jeg har vært på 1300 takjakter nå, og har lært meg trygg ferdsel på tak, stiger og så videre. Og tro dere deg, jeg hadde høydeskrekk da jeg begynte. Og ved ren eksponeringsterapi, har jeg ikke høydeskrekk lenger. Men det jo en rasjonell fare for å dette ned, som man må ivareta i. Det er blitt mye lettere å jobbe med det nå, Jon. Ja, det er ikke så mye angst lenger. Ok, ja. Men da tror jeg at vi avslutter. Så sier jeg hjertetakk for oppmøtet. Og hvis det ting som dere lurer på i ettertid, som dere ikke kom på nå, kan dere gå inn på hjemmesiden til Jon på Facebook, og så bare legge noen kommentarer der, så svarer Jon. Ja, visst. Altså, det under 100 igjen. Den koster 1000 kroner. Tusen takk. Nei, jeg klapper for dere. Det jo, der de originalene, og her boka. Så snart de...